Nyfrelst mamma Kristin Gjelsvik, hun har fått kjeft etter at et gammelt blogginnlegg tok fyr og spredde seg på mammaforum. Se på det her. Jeg ble akkurat gjort oppmerksom på at et innlegg jeg skrev for 4 år siden om amming, nå er blitt delt i en ammegruppe på Facebook. Så, til alle mødre der ute. Ikke gjør sånt, ok? Ikke sitt på et fly og la barnet deres på 5 år slurpe i sin morsmelk direkte fra daiene. En ting er små bebiser. De kan dere få lov til å amme når og hvor som helst. Men en kid på 5, her burde vel avvenningen startet for lengst, eller? Jeg får en sånn vond smak i munnen. I løpet av bare noen timer så har jeg bare blitt bombardert med meldinger fra folk da. Mange har bare vært forbanna. Fy faen, så jævlig, sant? Jeg visste du var en helt forferdelig person og sånne ting. Og det er jo, ja, ja, det er greit nok det. Og så er det noen som skjønner at dette er 4 år siden og har heller ønsket å vite hva jeg tenker nå, 4 år senere. Og det er veldig fint at veldig mange ikke kjenner meg igjen i teksten. For som sagt, det gjør jeg ikke selv. Så det var jo viktig for meg med en gang å bare si unnskyld for denne forferdelige teksten som ikke hører hjemme på internett i det hele tatt. Og at jeg selvfølgelig ikke kan stå inne for det den dag i dag. Ja, ja, det var Kristine Gjelsvik det som hadde gått ut og sagt ikke am barnet ditt på 5 år på fly, og så har hun blitt mor, og så tenker hun sånn, amming er naturlig, ja, og ingen skal få kritikk for det. Jeg ble litt redd av den tanke på at han, den 5-åringen bare skjønner, skal vi se. Ja, jeg får, altså det er jo veldig fint at Kristine Gjelsvik legger seg flatt, men jeg synes jo det er veldig vanskelig med barn som springer til puppe og ammer, selv om jeg elsker barn og jeg elsker mødre, men ja, ja, ja. Jeg synes det er litt spesielt. Og det tenker jeg sånn, må det ikke være rom for å si det. Det er ingen som kritiserer det, altså det er flott at du ammer barna dine til de begynner på skolen for all der. Men å si det, du trenger jo ikke å klikke i mammaforum av den grunn. Nei, du gjør ikke det, for alle har på en måte sin greie. Jeg skjønner jo det, men det er bare... Og hun legger seg flat på feil siden under krigen. Det var jo sånn, nå er han greg. Altså, det er på en måte... Det er på en måte. Rolig best, Kristin. Ja. Ja, ja, men det gikk... Men det var bare... Ja, det er litt rart ut akkurat det der at folk... At liksom, du kan ikke la det gå for langt at liksom ungene kan stå oppreist og amme. Nei. Men det er jo mødre, vet du, Morten, ikke sant? Det er mødre som har fått barn. De har en egen liksom, verden med dette med amming, og det er et bond. Og det skjønner, det er sånn nydelig bond. Og det, de sliter litt med å gi slipp på det bondet, tror jeg. Og historisk så har det jo engasjert veldig masse Gro Nylander, for eksempel, som er sånn ammedronning i Norge. Hun var veldig sånn på amming, og da var kvinner i Norge sånn, du legger ammepress på oss. Ja. Så det er veldig masse diskusjoner om det. Uansett, jeg tror generelt folk skal roe seg ned, og om du ammer en 1-åring eller en 24-åring, så er det helt opp til deg. Vær så god. Alle har sin smak.